Spillemidler er viktige for å sikre en ren og rettferdig idrettskonkurranse. I Norge så har vi et ganske robust antidopingprogram, takket være at det har blitt avsatt godt med midler til antidopingarbeidet over mange år. I år så mottar vi 36,3 millioner kroner til antidopingarbeidet. Det er ikke noe tvil om at antidopingarbeidet er svært ressurskrevende. Så vi som er glad i idrett i Norge, vi skal være veldig glad for at det setter seg såpass med midler til å holde idretten ren. Nei, Norsk Tipping og Antidoping Norge har egentlig hatt et veldig godt samarbeid i mange år. Vi har hatt flere prosjekter sammen som har hatt som mål å få en renere idrett. Og en ren idrett er det store målet for alle, og derfor så er det helt naturlig også at vi samarbeider med dem. Og så er vi veldig glad for at spillemidler går til antidopingarbeid. Det må være en grunnstein i alt idrettsarbeid i alle land.